Han Halvdan og han Hilton og han Harderi fra Hamna. Den var mannskap på Hortensia, ei ombygd Bergens jakt. Det blei sagt at hun var lite lik den planten hun bar navna. Hun var registrert i Harstad og blei brukt til småsillfrakt. Og han Halvdan som var skipper stod for vett og manøvrering. Han var utskolert i Tromsø i kompassnavigasjon. Mens han Harderi fra Hamna stod for koking og servering. Og han Hilton passa motoren en 60 union. Det var sild på Finnmarksfjorden, det ble lange føringsveia. Til fabrikka ifra Borgenes til sørst på Helgeland. Mellom Halvdan og han Hilton var jo lommekjent langs leia. Så Hortensia av Harstad kom seg alltid uskatt fram. Det var mindre at dem stolte på han Harderøngste mann. Som var kokk og siri halare, servitør og slingermann. Han blei tentrud og parotør over Porsanger og Tana. Og der leia eller slå i sikker avstand unna land. Det gikk bra til i desember, da de kom av Repparfjorden. Og la tunen innom Tromsø, der de skulle være snar. Maskinisten skulle få reparert ei pakning til motoren. Mens de andre bunkra vinebrød og vatten og solar. Men langs alle livets leie det frestes av fara. Og i Tromsø finnes en kjeller der han makt serverer øl. Så han Halvdan og han Hilton, kystens glade proletara, skulle nødvendigvis besøke denne syndens fest og bøl. Hvorleis turen skulle ende, hadde ingen av dem tenkt seg. Frem på Mallandskjeften sovna maskinist og skjepper av. Og med øngste mann med ratte, han som ikke hadde skjengt seg. Lå Hortensia med krillast, som en ark på Herrens hav. Ifra Aglapen mot Senja tok han med av Hurtigruta. Gjennom Finnsnes renna slapp han å med unners makt. Mens de to som stod for vettet, lå snorka frem i skuta. Tok han fatt på Solbergfjorden, etter 8 timers vakt. Som babor ble han harder over manna. For han sovna over rattet for ei kort og salig stund. Til han fant seg sjøl på dørken med et vinebrød i handa. Og tok peiling på det nærmeste som ligna på et sund. Men på denne tida av året er jo dagslys mangelvare. Du må styre etter løkte og ta kursen på kompass. Så Hortensia med mannskap stod med kurs for Kongsvikskare. Det å trøska opp i fjæra ut for Sørvika en plass. Det blei sak og sky forklaring som jeg ikke skal beskrive. Det vil neppe tjene minne om en herlig fraktegast. For de tre som var ombord og som så vidt fikk berga livet, har for lengst langs ankre fallet og levert sin siste last. Men på himmelrikets fjorda blir nok sjelden været verre enn at der kan høres dunking av en 60 union. Der Hortensia med mannskap fører småsild for vår Herre, og får oppgjør av Sankt Peter i prosent med provisjon.